morgen, folkens. Nå så det tid for høyskole nummer 3, nei, nummer 2. Og vi skal til Vestfold. Jeg tror skolen heter bare Vestfold, fordi det var det vi fikk beskjed om. Så da gjør den sikkert det. Nå jeg i hvert fall på vei bort her, fordi Thomas skal hente meg. Så det jævlig chill da. Slipper å dra hele Oslo rundt for å kunne komme seg ut av det. Så jeg gleder meg. Tatt med meg niste og greier, cola og knekkebrød. Vi skulle dra 8:30, og jeg klarte en annen merkelig grunn å våkne klokka 8. Så jeg fikk jo plutselig jævlig dårlig tid da. Så jeg klarte å sminke meg, børste håret, pusse tennene, kle på meg, finne fram matpakke. Og nå klokka bare 5:30. Hæ? Faen meg godt jobba. I can see him. Nå så driver jeg faktisk å filme med min nye tripod. Dere merker jo ikke en drittforskjell da. Yes, han har ikke plukket opp Jonas enda, da får jeg sitte foran han. There he is. Hei Thomas! God morgen! Yeah, I'd rather be a lover than a fighter. Cause all my life I've been fighting. Never felt a feeling of comfort. All this time I've been hiding. And I never had someone to come home. Ooh, nah, I'm so used to shit. Jeg har akkurat intervjuet en jente angående ingeniørfaget. Hun kalte det noe fint, men nå husker jeg ikke det. Så nå skal vi ned, når det er Jonas intervju, vi skal ned i en sånn nano, mikro-nano-lab. Så vi skal få hvite frakker og sånt. Hva hadde dere sagt om jeg hadde kommet opp, dukket opp en sånn skjerm? Jo, hei og velkommen til en ny video. Nå har vi festet ned stativ, så vi kan... Jeg føler meg litt som han der... Han som fant, eller han som oppfant Powerpuff Girls. Inni her. Senke den ned? Ja. Tid for lunsj, er du sulten? Ja. Så nå driver vi å finne frem masse god mat her. Det er vel klappende for dere som jobber her og med å intervjue. Det er noe ganske mye på seg selv. Bortsett om en krisetting ut. Ja, du må jo gjerne være en aktiv lytter da. Ja. Nå er det siste, intervjuende, og det er meg. Og jeg skal intervjue. Det ser ut som et ekte sykehus, det er ikke det da. Hva er det fint? Ja! For dagen. Klokka er sånn 3:15, og det er så deilig å være ferdig. Hvor er bilen? Jeg vet ikke. Pip! Jeg tror den er der borte. Oi, oi. Der er den. Åja, vi har ikke hvit bil nå. Nei, det hadde vi sist. Schwarz. Eine große Schwarz Automobil.
Så nå skal vi innom Max, og så skal vi hjem. Hei! Åh, endelig hjemme. Nå skal jeg tisse.